For en liten stund tilbake så tok vi og behandlet Mazdaen her med H8 Active Coat på døra, et felt der. Vi tok og behandlet felgen med en felgcoating, altså halve felgen. Og så tok vi og behandlet ruta med H3 Window Coats. Så skal vi se effekten av det etter vi har kjørt nå 3000 km. Vi har kjørt i veldig mye salt. Det er veldig mye bitumen og forurensninger på bilen, og den har ikke vært vasket siden da. Og det som er viktig da, når vi skal vaske en bil, spesielt på karosseriet, da, ikke på glasset, men spesielt på karosseriet og felger, det er at vi har avfetting og at vi har en alkalisk såpe. Og når jeg sier avfetting, så mener jeg en oljebasert avfetting. Så om du har coatet bilen din eller ikke, så må du ha avfetting på vinteren for å få den ren. Det skal jeg demonstrere til dere her nå, så skal vi få se effekten av det. Når noen har lagt coating på bilen, eller fått lagt coating på bilen, så tror de det er bare å spyle av bilen med rent vann, så blir den ren. Det går ikke an. Jeg kan ta og spyle litt her nå, på denne bilen her, så skal vi se hvordan det fungerer. Hvis du ser nedpå her, så ser du alle lortene som ligger her. Det er jo veldig møkkat bortover her. Det er asfalt og drit som ligger her oppe, håndtakene her og diverse. Så hvis jeg spyler med rent vann, sånn, så sitter fortsatt lorten igjen på karosseriet fordi det ligger coating her. Så det vi skal gjøre nå, nå skal vi ha på litt avfetting, og det gjør vi for å løse opp bitumen, altså det er det oljefilmen som ligger, eller oljen som ligger i asfalten, og den også er tilsatt et stoff som heter PMB, det er en form av en plastikk, der vil lime seg på karosseriet, uavhengig om det er coating eller ikke. Du må ha på avfetting for å få bilen ren på vinterstid. For du må legge coating på bilen, ikke dermed at du ikke skal vaske bilen eller ikke bruke kjemikalier, for det må du gjøre. Da har vi avfitting, og da dusjer vi på avfittingen fra bottenen på karosseriet og opp til cirka med høyde med håndtakene på bilen. Du skal ikke dusje avfitting videre oppå, for det er sjeldent at det ligger mye asfalt der. Så det vi gjør da, vi dusjer den nedenfra. Herifra dusjer vi lett over. Så skal denne avfittingen få lov til å virke på karosseriet i cirka 3-5 minutter. Ikke ha det på varme overflater og ikke stå i direkte sollys. Så den skal virke i cirka 3-5 minutter, så skal jeg spyle av. Og da begynner vi å se effekten. Nå har avfittingen fått virket i cirka 5 minutter, og nå ser vi at det begynner å løsne. Når vi tar fingeren bort der, så ser dere asfalten. Og det er jo lenger ned her også. Så har du begynt å løsne. Så dette her må, vi må ha Petra få ta løsne opp dette stoffet her. Vi har jo behandlet cirka den biten som er her med hot active coat. Nå skal vi se om vi begynner å få litt beading etter hvert. Nå skal vi spyle av, og så skal vi se effekten på det. Så skal vi ta en forvask, og så skal vi ta en runde med svampen. Da skal vi se effekten av den coatingen vi la på, som ble gjort for cirka 3000 km siden. Da har vi spylet av det der. Nå skal vi legge på en forvask. Det er for å ta den andre forurensningen som ligger på døra. Og da dusjer vi den igjen fra opp da også. Den som er her. Den kan ligge på i 3-5 minutter. Ikke brukt på varme overflater. Ikke i direkte sollys. Skal den forvirke, så vi spyler den. Da er forvasken forvirket i 3 minutter. Nå skal jeg spyle av den også. Og når vi spyrer den, så tror jeg fortsatt vi ikke har noe mye beading-effekt. Vi må ha en mekanisk tørte, det var siste filmen på lakken. Men nå skal vi spyle av, så ser vi. Ser at det begynner å bli litt perling her nå. Det er her vi la coatinga. Så nå skal jeg dusje på forvask en gang til, så skal jeg svampe området her, og så skal jeg spyle en gang til. Så vi ser på effekten da. Så da tar jeg bare forvasken en gang til. Dusjer jeg lett over. Dette gjør jeg for at jeg ikke har noe såpe med noe som helst vokser noen ting. Dette er jo helt nøytral såpe.
Sånn. Så lar jeg den bare virke i et par minutter, og så skal jeg svampe den. Du sliter en forvask direkte i svampen nå. Satt vi på litt annet lys her nå, så skal vi få se litt om vi får noe effekt etter coatingen vår som er lagt på midten av døra her. Svampen er lett over døra. Her er jo en såpe som ikke er noe voks eller noen ting. Så da vil det vises veldig godt hva som er coatet. Og jeg kjenner når jeg drar svampen at den glir mye lettere over der det er coatet, kontra her det ikke er coatet. Det er to helt forskjellige ting å gni over svampen. Skal jeg spyle av der. Nå skal vi nok se en stor effekt eller forskjell. Akkurat som det klippet ut en firkant av døra her, vet du. Så her er det jo helt dødt, og her er det helt dødt. Mens her er det jo helt prellet. Skal ta inn litt vatten her, skal prøve å tømpe på. Hvis du begynner her nå, så ser du at her har vi ikke en avrinning. Mens her, så renner det rett av. Bort på her, så er det ingenting igjen. Her ser du hvor skillet er godt, nedover her. Det gjør sånn da. Så her er coating. Så det er akkurat som å gi lakken skikkelig næring og i form for armering. Det blir mye enklere å holde rent også, og mye enklere å vaske det. Og så tar du og vare på investeringen der. Nå skal jeg ha på avfytting på felgen. På den felgen så tok vi halvparten med felgecoating og andre halvdelen ikke. Så skal jeg dusje på avfytting, og så skal vi spyle av den, så skal vi se hvordan effektene er på felgen. Da går vi ned hit. Da dusjer jeg den min her, og den min her. Pass på at du får med alt. Jeg vet ikke noe hvor det ligger coating her. Da. Det er i hvert fall halve felgen denne plassen. Skal jeg få virke 3-4 minutter, og så skal jeg spyle av. Da skal jeg spyle av. Se om jeg ser noe forskjell. Det er veldig vanskelig å se at det er her som er coatet. Og her har det ingen prelleeffekt. Jeg skal dusje på litt forvask, og så skal jeg svampe litt, og så skal jeg spyle en gang til. En kjapp greie. Dusje på litt forvask. Dusje litt her. Skal jeg svampe felgen litt. Sånn, så skal jeg spyle av den med en gang. Du ser at her forsvinner jo vattnet med en gang, mens nede på her så er det helt dødt. Så det tyder på at det selvfølgelig er herre biten vi har kåttet av. Det fungerer bra. Her nede på er helt dødt. Her er ingenting. Og da skal vi prøve å kjøre litt med oss på glasset. Da skal vi gjøre en frontruta. Et felt på frontruta her var ikke lagt med vindukåt. Resten er jo vindukåt. Så her dusjer jeg bare på litt forvask. Det kommer egentlig ganske tydelig frem hvor det ikke er noe coating her nå, ser jeg. Det var ikke så vanskelig å se. Jeg tror jeg bare spyler dette med en gang. Start der borte først.
Det er klart, der det ikke er beskyttelse, i hvert fall her. Jeg bruker jo utrolig lite spylevæske om vinteren når jeg lagt på vindukkåt. Jeg bruker én tank i løpet av en hel vinter med spylevæske når jeg lagt på H3 vindukkåt. Og det er litt besparelse det jobber for miljøet og pengeboka. Da vil jeg takke for at du tok deg tida til å se filmen her. Nå ser vi litt effekten av å ha coating på bilen sin. Vi ser det mye bedre vi som står her og jobber med det og filmer. Det kommer ikke like godt frem på filminga, men dere ser det godt nok der også. I hvert fall så har vi jo fått lagt H10, det var jo den som var midt på døra. Vi har også fått lagt H6-en på felgen. Og vi også har fått lagt H3-en på glasset. Så de treene her beskytter du faktisk hele bilen din med. Og vi har jo lagt ut film tidligere og sett hvordan vi gjør den jobben. Så da har dere fått litt info rundt dette her.